Mange kommuner og offentlige instanser bruker mye ressurser på manuell arkivering av personsensitive dokumenter. Informasjonen er lite tilgjengelig etter arkivering, samt at det er risiko for at sensitiv informasjon skal gå tapt. En sikker digital arkivløsning for dokumenter i sikker sone gjør hverdagen tryggere og mer effektiv for mange kommuner og offentlige instanser. Vi i Nav Gjesdal bruker Visma sin arkivløsning for fagsystemene i sosialtjenesten og barnevern. Vi begynte med løsningen i juni 2012. At løsningen fra Visma er en løsning som oppfyller myndighetenes strenge krav til digital lagring, er avgjørende for Nav Gjesdal. Alle dokumentene blir lagret på sikker zone hos kommunen på en sikker måte. Arkivløsningen til Visma oppfyller kravene i NOARK 5-standarden for arkiv. For de som i dag bruker fagsystemene fra Visma, vil det å ta i bruk arkivløsningen være en prosess som krever minimalt med opplæring. For de ansatte ble det ingen endring i det hele tatt. Det er så godt integrert med fagsystemet at det var ikke behov for noen opplæring. Papirdokumenter er fortsatt en del av manges hverdag. Men hos Nav Gjesdal skannes alle innkommende papirdokumenter inn i arkivløsningen for å få et 100% søkbart og heldigitalt arkiv. Ingen papir blir oppbevart lenger. Alt blir skannet inn og oppbevart elektronisk. Hverdagen har blitt en helt annen. Vi slipper å springe rundt og lete etter papirer, og en slipper å bruke tid på å gå frem og tilbake til arkivet og på å arkivere ting. Alt skjer automatisk uten at en bruker tid på det. Både under implementeringen av en løsning, samt i daglig drift, er det viktig å ha en erfaren leverandør som kjenner din virksomhet og gir raske tilbakemeldinger. Nav Gjesdal er veldig fornøyd med arkivløsningen til Visma og med samarbeidet i det daglige hvis det oppstår noe.